Panelet presenteres av elektrokjeden Power, Akademiet og Moru Superchips. Kjære dere der hjemme og mamma og pappa, holdt jeg på å si. Dette er rett og slett det siste panelet i historien. Vi gir oss, Vegard. We're done. We're done with the panel. So it's weird and it's mixed feelings, but we think it's time. Vi har ett panel igjen, som da er et stort finaleprogram neste uke. Men da er vi ferdige med panelet for godt. Ja. Ja. Og det er jo nå snart 8 år, Vegard, med ukentlige klipp fra underholdningsverden, hvor jeg og du har sittet og fjaset og pratet og sånne ting. Noen ganger hadde vi med oss gjester, og det har vært på en måte, jeg føler at det har vært en ganske stor del av livet mitt. Vi har gjort masse greier. Vi har, jeg og du jakta Bieber. Har du sett Justin Bieber her, eller? Han er her. Altså, vi har gjort så mye sjukt. Vi har jakta skamsteder. Du har ikke noe rett til å være sur på meg. Jeg er ikke sur på deg. Du har møtt Kate Middleton, og... Jeg har skreket til Kate Middleton. Kate! Kate! Rop Kate. Hi, Kate and William! I love you! You look gorgeous! Vi slutter ikke å jobbe sammen, Vegard. Vi skal jobbe fremdeles sammen i VGTV. Skal vi det? Ja, vi skal. Det er det ikke som vet. Tusen takk for at dere har fulgt med på nede. Du må si en siste snarere. Konklusjon. Ja. Konklusjonen er... Vi har kost oss som bare det, men vi er litt ferdige med panelet. Vi kommer tilbake med neste uke med en finaleepisode. Og om litt lengre frem i fremtiden, så kommer vi tilbake med noe helt nytt.